Ah, yeah. Is het ook zo'n... Hvordan hørte man kan er? Hvordan trøyte man kjenner seg, og hva man føler det hele koster seg? Og sin bøybel i arbeid. Og hvordan man vil bare satte nyr på, og stigmatisere vår, og utfrister og utspilter, flenter et. Men vi tog vitan som vi har om Bibelna. Og tog trygg og tog alit. Fullvisu og i munni hjärsta. Sæst du, til er og man kan forklara det, og til er og til er og til er pastandru møtu pastandru. Og man hefur eit hef av lardun og doktarun og i møtu sær. Og fløyr tæli i det og isni av öllum falkum, bæði vantryggvandi og tryggvandi, i møtu sær. Og falkinni þeir vilja ikkje høyra þeir lúka forganda som þeir eru om korona. Tói at þeir hefa blinda tryggv og vísinda menn og þeir lærdu. Ja, men tar vi tar og prestene og alt det tvattelige her. Men tar heva bare ikke rett. Og så hygger man særlig og på biblene. Det er biblene som jeg har. Underhånd. Jeg tog igjen til først. Guds navn ui her, Jehova stendur ui her. Sagt du, Gud er en titel, Jehova et navn. Bøyblar seg dal og viktur hef ikkje Guds navn ui sær en gong. Gud akkar som borgarstjóri. Ja, men øyder han bara borgarstjóri. Nå, hvordan øyder borgarstjóri? Han øyder toppe. Men hvordan øyder Gud? Han er Jehova. Vi har i endan. Og i Jesu Bibelen er det ikke morgonstjøtnan som fell, og Jesaja 14:12, men Lucifer. Et navn. Og det kommer bare fyrir øyna fyrir Bibelen, og det kommer også bare fyrir øyna fyrir og hebraiska gamla testamentet. Helel. Hel. Mersir ljós og el mersir hín. Hinn ljósi eðla hinn lúsandi, eðla ljós beri, tann som flýtir ljós. Lúsi hefur við ljós að gera og ferr hefur við að ferra að flýta, transfer, lúsi ferr. Og lúsi ferr hefur stegi og í Bibliun sústu 2000 ár. Gamlun latunskum bøyblum. Så det er gammalt og det er gongur holdt aftur til rautuna og Lucifer kjem bara fyrir øyna fyrir. Morgunstjörna er ikkje það som stendur her. Og i nøkrun hann er det að gjæra yfir flatna. Her stendur hela el og það merkir Lucifer. King James er það natta. Lucifer fell. Så du veist það var morgunstjörna som fell, så kundu það forvekslast við Jesus. Til han sier i oppenberingene at han er morgenstjøtnan. Nå, det var Lucifer som fell. Og det finnes folk av jøren i det som tilbyr Lucifer. Okkar av Bibel sier til at han som tilbyr er Satan, og han er fallen. Sørst du, Bibelen avdukar han. Og tann bøyblinn som ég hefði, hún sýr úr í orðtökunn 8, að Herren átti mig som svo fyrsta versk í fórum. Hann átti mig í fórum, og er enn hann, lað mig lesa það.
8:22, the Lord possessed me in the beginning of his way, before his works of old. Herren åtte meg I byrjanene av vegisøynen, Æren verksøyne I forum. Æren verksøyne. 8:28 om Jesus, tættur øyne for å suttja, profetist. Og tikkara bøyblir, tættum tid, tvoi halda om, tætt sier tætt, Herren skapte meg. Tætt har han skapt han, Jesus. Tætt rett av bøyblir sier at Herren åtte meg. Tætt har Herren for å skapa, tætt åtte han along og han. Han var tjånen. Æren verksøyne, æren byrja I. Jesus ikke skaptur, og han ikke nekkan oppruna. Begge dal og Victor sier at Jesus oppruna. Begge her, og her han oppruna, så han ikke evig god. Mika 5:2, But thou, Bethlehem Ephrata, though thou be little among the thousands of Judah, yet out of thee shall he come forth unto me that is to be ruler in Israel, whose goings forth have been from of old, from everlasting. Hvers utgångtir hava veri fra urforun, fra evutverande. Viss utgang stendur til gamla dansku. Utgang. Utgångt. Til ikkje upprune. Upprune en byrjan, dvarki tilaren, til etun tilvera. Utgångt til at ta komst du fram. Ta komst du ut. Men du hever tilaren. Og fra evanlagan støvun, from everlasting, eller fra evutverande. Vidande hva Victor sier her. Og de tåler slags fakta. Folk som høyld tåler ikke fakta. De sutt ikke hva stendur, de burde forklare det, hvis de vilja. Men til Bethlehem Ephrata, som så løyt hever at høya til å være mittel 1000 juta, ut her skal øyngenga mer ut, som skal være høvdingi I Israels, upprune hansara forun fra forstøyar døvun. Hva til forstøyar døvun? Det forstøyne, lengt siden. Og upprune kvært. Slada opp. Studera upprune atter og fram. Det en byrjan. Det tøyt blåst til. Ja, hvis Jesus blå enn for til og til lengt siden. Så det ikke friere enn en Jehova vittne bøybel. Og det ikke ondt alt og Jehova vittne jo før jo bruk av bøybelene. Tja, Victor. Så sleve tid I vresten her alt hva du vilja. Det ikke blind og drumpar til dere. Og 8:3. Fyrir Petur 3:18. Her sier bæði bøyblin sér Dal og Victor at Jesus var lífandi gjördur ui andanum. Hvis ein dagir og vi lífandi gjördur ui andanum, så gongur hann I hamfyr. Það mástu gnudginn utin að ljóðu grón og gævteka. Tid hafa hann Jesus som hérna byrjan, tid hafa hann som fell, som kallar sig, det som vi kallar var morgunsjötna, tycker att god till hans navn, och tycker att god till hans början, och han är herrans första skaparverske forum, och tycker att herre röjs upp I andan och gånger I hamfyr. Så att gavtäcka det detta så väl gagnestikon, att gavtäcka I icke, Fyr hætta vil ég lúi allt mitt lúi og vera stigmatisera úr hætta úr bæktala úr sversta úr út. Allt hvert þitt orska. Þið kunum spýta á veginn þá þetta nefna mútt náun. Og trampa það nýjur. Og spilla mig út. Og hittja þetta mér við sverstun anlítun allt hvert þitt vilja. Og hætta mig sundur saman. Ég suttja það. Þú vel að suttja það.
Herren ser det øsne, og han hikker øsne. Man viser tinge, man viser falkum ting, og man forklarer det, og de forsvarer det i sin hoa. Og nei, ja, og så regner det at ja, man er stendt egentlig det samme. Da det er slett i høy stendt det samme. For det er nok det veiløkene. Så at jeg har bøyblene, tid til å ha tve aleksandrisk lost. Velkagnestikkel.